Lineære ligninger. Illustrasjonsfigur. Lineære ligninger, eller førstegradsligninger, er ligninger hvor høyeste potens av variablene er 1. Lineære ligninger av én variabel er trivielle. Ax minus b lik 0. Hvor a er forskjellig fra 0, og b er parametra. Løsninga er gitt ved x lik a, b delt på a. Og det ser vi ved å bare flytte b-en over der, så får vi ax lik b. Så tar vi bare og deler på a på begge sider. Da ser vi at det gir x lik b delt på a. Altså det som står der. Definisjon. Lineære ligninger med to variabler. En lineær ligning med to variabler er definert ved y lik ax pluss b, hvor a er forskjellig fra 0 og b er reelle tall. Kommentar. Geometrisk sett så representerer ligning 104, som er denne ligningen, en rett linje i planet hvor parametrene har følgende tolkning. La oss se på en figur. Her har vi eksempel y lik 2x minus 1. A, som er altså den der, som da i vårt tilfelle er lik 2, er stigningstallet til linjen, altså når vi går en enhet til venstre, og går a enhet opp. Så det ser vi her, når vi har en enhet her, så går vi da a enheten opp, i dette tilfellet to enheter opp. Så a, den der, er stigningstallet. B er skjæring med y-aksen, altså den her er skjæring med y-aksen, og det ser vi i vårt tilfelle, så er da b-en lik minus 1, og da ser vi her at skjæringen med y-aksen inntreffer der. Definisjonen i ligning 104, altså denne ligningen, er en førstegradsligning siden begge variablene, både x og y, kun er opphøyd i første potens. Altså, både y og x er opphøyd i første potens. Eksempel, lineære ligninger. Hva slags geometrisk tolkning har førstegradsligninger nedenfor? Y lik minus 2 tredjedels x pluss 5. Løsning. De punktene x, y i planet som løser ligning 105, som er altså denne, er en rett linje som skjærer y-aksen i punktet b lik 5, med stigningstallet a lik 2 tredjedel. Altså koeffisienten foran variabelen x, så har vi a lik minus 2 tredjedel. Når vi plotter linja y lik minus 2 tredjedels x pluss 5, så ser vi det at b-en her er altså skjæringa med y-aksen, og minus 2 tredjedel er altså stigningstallet til linja. I dette tilfellet ser vi at stigningstallet er negativt, for linja den peker nedover. Eksempel. To skjærende linjer. Anta vi har gitt to linjer, y lik minus x pluss 1, og y lik en halv x minus 2. Disse to linjene skjærer hverandre i xy-planet. Oppgave A. Finn skjæringspunktet til linjene grafisk. Det betyr bare å lese av grafen. B. Finn skjæringspunktet til linjene ved regning, altså da må vi regne og bruke algebra. Løsning. A. Grafisk løsning.
Da plotter vi linjen, den røde, x lik minus, y lik minus x pluss 1, og y lik en halv x minus 2. Da ser vi at dette er skjæringspunktet, altså at x-en er lik 2, og tilsvarende så er y-en lik minus 1. Med andre ord, at vi har skjæring når i punktet 2, minus 1. Altså, av figuren ser vi at grafen skjærer hverandre i punktet 2, minus 1, x-en er 2, og y-en er minus 1. Det er grafisk løsning, altså bare avlesning av figuren. B. Ved regning. Ved regning betyr at vi må bruke de algebraiske ligningene for linjen. Y lik minus x pluss 1, og y lik en halv x minus 2. Og vi må bruke de ligningene for å finne skjæringspunktet. Det essensielle her er at begge ligningene må være oppfylt i skjæringspunktet. Da har vi at y, den røde, må være lik y, den blå, altså ligningene må være lik. Begge ligningene må være oppfylt. Så setter vi inn her for den røde, og så setter vi inn her for den blå. Da får vi minus x pluss 1 lik en halv x minus 2. Nå må vi løse med hensyn på x alene. Da har vi minus x pluss 1, som er lik en halv x pluss 2. Så løser vi den ligningen der, og da ser jeg at vi flytter da bare den toeren over, og da får vi 1 pluss 2x på venstre siden, og så tar vi den minus x-en der, og bare flytter den på andre siden, og får da pluss x. Og da ser vi at dette blir 3 der, og dette her blir en halv pluss 1, det er 3 halve. Hvis du er usikker på det, så spør på Canvas, eller prøv å kladde litt for deg selv på et eget papir. Så tar vi og løser med hensyn på x alene, og vi kan dele det av gangen med en tredjedel på venstre, og gangen med en tredjedel på høyre, for da stryker vi den mot den, og vi stryker den mot den. Så tar vi og ganger med 2 på høyre sida, og ganger med 2 på venstre sida. Hvorfor gjorde vi det? Jo, for da kan den og den stryke, så det eneste x-en som overlever der, og det eneste 1, 2 ganger 1, som er 2, som overlever på venstre. Med andre ord, x lik 2. Dette er altså den x-verdien, x lik 2, hvor linjene skjærer hverandre. Det ser vi også stemme med den figuren her nå, for det ser vi her nå at skjæringen foregår ved x lik 2, så da ser vi at den grafiske løsningen stemmer med den algebraiske løsningen. For å finne den tilhørende y-koordinaten, så kan vi sette da x lik 2 inn for n av linjen. Og skal vi da velge den blå linjen, eller skal vi velge den røde linjen? Og svaret på det er at vi kan velge, fordi at akkurat i skjæringspunktet så er de jo like, så det er ett fett om vi bruker den blå eller den røde. Men siden den røde var litt, kanskje litt enklere å håndtere, så la oss ta det valget. For å finne den tilhørende y-koordinaten, så kan vi bare sette inn x lik 2 i n av linjene. Og vi valgte altså linja y lik minus x pluss 1 av nevnte grunner. Y lik x minus x pluss 1, og da setter vi inn for x da, for den var 2. Og da blir det minus 2 pluss 1, som er lik minus 1. Vi har dermed funnet at skjæringspunktet er 2, minus 1, altså at x-en er 2 og y-en er minus 1. Det har vi nå altså gjort ved regning. Og dette algebraiske svaret er altså konsistent med, det vil si stemme med, det algebraiske, geometriske regninger, løsninger der vi hadde en figur.
Eksempel, skjæring med x-aksen. La oss igjen se på linja y lik en halv x minus 2. Finn skjæringspunktet med x-aksen ved regning. Se følgende figur. Altså, vi skal finne når den blå linja her, som er altså denne, når den skjærer x-aksen. Og vi ser av figuren at det foregår ved at det inntreffer ved x lik 4, men la oss prøve å vise dette også ved regning. Og dette punktet kaller vi nullpunktet for linja. Nullpunktet fordi at her så er altså y-en lik null. Løsning. Skjæring med x-aksen, som vi nå har kalt nullpunktet, er bestemt ved at y er lik null. Altså, vi har denne ligningen generelt for linja, men vi skal finne det spesielle punktet der y er lik null. Altså, da setter vi y lik null. Dermed. 0 lik en halv x minus 2, da setter vi inn det her inn dit. Løser med hensyn på x. Og da setter vi bare minus 2 her over på andre siden. Og da får vi 2 lik en halv x. Med andre ord, ganger med 2 på begge siden, så stryker vi den mot den. Og da får vi 2 ganger 2 er 4. Og så får vi 1 ganger x som bare er x. Og det viser at nullpunktet, eller skjæringen med x-aksen om du vil, inntreffer når x lik 4. Da har vi gjort det her ved regning. Definisjon. Lineære ligninger med tre variabler. En lineær ligning med tre variabler er definert ved z lik ax pluss by pluss c, hvor a, b og c er reelle tall. Kommentar. Geometrisk sett så representerer løsningsmengden til ligninga den der et plan i rommet. La oss se på en figur. Altså, denne ligninga representerer et plan i rommet. Ligninga på formen z lik ax pluss by pluss c representerer altså et plan i rommet. Igjen så ser vi at det er en sammenheng mellom ligninga og geometri. Eksempel, lineær ligning med tre variabler. Den lineære ligninga 3x minus 10y pluss 10z lik 2 kan omskrives med z alene på venstre side. Altså, vi tar z alene på venstre side og setter alt det andre over på høyre. Når vi gjør det, så får vi z lik minus 3 tiendedels x pluss y pluss en halv. Hvis dere er usikre på hvordan vi kommer derfra til dit, så gjør detaljene, for at detaljene gjør vi ikke her nå på videoen, men prøver gjerne å kladde litt selv. Løsningsmengden for denne ligningen er en plan i rommet. La oss se på en figur. Altså, denne ligningen her er et plan i rommet. Og igjen så ser vi at en matematisk ligning, det er en sammenheng mellom det, en matematisk ligning og geometri. Så matematiske ligninger har altså en geometrisk tolkning, og denne ligningen sin geometriske tolkning er et plan i rommet.